Først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Bilpleiehallen er en fantastisk lokal bedrift som har et toppmoderne anlegg innen bilpleie, understellsbehandling og antirøst. De har holdt på siden 1986 og har mange 100 000 timer med erfaring fra et utall bilmerker og modeller. Så de vet akkurat hva som trengs til nettopp din bil. De er en av de største leverandørene av Ditec-behandling og Tektyl, og har også et rikt utvalg av bilpleieprodukter i butikken. Velger du bilpleiehallen, kan du være trygg på at resultatet blir bra hver gang. Veldig kjekt å se. Her har vi både fra Flora og Førde og byen av oss og Hardanger. Og, ja. Jeg skal i hvert fall heldigvis ha med meg to stykker skal stå på her. Dette her er nytt og uprøvd mark, nesten på verdensbasis, tror jeg. Så, men hjertelig velkommen til Sigrid Moldestad og Linda Eide. Her er vel planen at vi tar livet litt sånn det faller seg. Det ser slik ut, ja. Ja. Og du kommer jo rett ifra forestilling. Absolutt. Stor stemning, hæla i taket og tenna i tapeten. Ja. Hva er dere styrer med dere nå? Nå går forestillingen. Linda Eide har en høne og plukker med Herborg Kråkevik. Ja. Ja. Får du gjort det? Det er plukket, ja da. Nærmer meg stadig. Nei, det går veldig fint. Ja, ja. Er kulturlivet begynt å ta seg opp igjen? Ja, jo, vi har i hvert fall hatt til nå veldig fulle saler da. Men det er et sånt generelt kulturelt, ikke kulturelt problem, men det er et problem i kulturlivet at folk har blitt litt for glad i å sitte hjemme. Ikke det sånn, Sigrid? Det er noe i hvert fall litt vanskeligere, tror jeg, for alle, uansett. Kanskje eneste Bjørn Tommeren som har fyllt store kulturhus om dagen. Men ellers så er det vel sånn, her er litt... Så det er der alle er? Det er fordi at han var på TV, da. Ja. Der er alle. Neida, men det har nok tatt litt tid. Vi har kanskje forandret oss litt, da, i løpet av pandemien, mer enn vi trodde. Så vi må få folk ut igjen. Ja. Dette er uten tvil kjekt at folk er ute og... For oss å lage teater. Nei, men det blir liksom, jeg blir litt optimistisk når jeg hører liksom folk sånn i kveld, og de sitter og de koser seg, og de ler, og de roper litt opp på scenen, og de liksom... Det skjer, du kan ikke forandre Netflix-episoden, bare for at du blir sur for at han blir drept, sant? Nei, nei. Men i oss kan du liksom rope litt, og så får du tilbakemelding hvis du er publikum. Ja, for når du jobber med teater, så er ikke ei forestilling ikke nødvendigvis lik den andre. Nei, og det vet Sigrid masse om også. Og i vår forestilling nå, så har vi jo en del sånne som er veldig fastlagt, men så er det jo litt så legge opp til hvordan publikum responderer. Ja. Ja, det blir annerledes hver kveld, altså ulikt hver kveld, fordi publikum reagerer ulikt. Ja. Og det for meg som ikke har drevet så mye med dette, drevet mye mer med redigert fjernsyn, så er det altså... Jeg hadde aldri trodd det var sånn. Nei. Jeg trodde de tullet sånne her skuespillere som sa, nei, ingen kveld er lik. Nei. Jo, hver kveld er lik. Du sier det samme. Men det er det jeg har helt rett. Ja. Nei, det er jo... Jeg skal være på det showet ditt... hva det heter det som var for et par år siden jeg førde? Vestland. Vestland. Mm. Skal si at du gjør research. Dette her er veldig løslig, altså. Jeg er jo enda fascinert over av og til at dette her er faktisk underholdning. Hvis men du må gå videre nå. Jeg beklager, det var jeg som brøt der. Ja, det går fint. Vi kan bare spore sånn hyppelig. Ja. Nei, men altså, hva er dere hukser? Og så glad for at du legger merke til det. Det er veldig fascinerende, for at folk er veldig opptatt av det, at en husker, det er ikke nødvendigvis hva en har gjort på scenen, men at en husker all teksten. Ja. Det synes folk alltid er veldig imponerende. Ja, for jeg er jo en sånn glad optimist. Sant? Ja. Jeg så jo før, men vi skulle ha jobb, og så, ja, Simon, du kan ha en god knallshow på hotellet, og Fred spørte meg,
Ja, det kan vi sikkert liksom sånn. Mm. Og så kom vi på at ja, og jeg har liksom det alltid vært gøyest opp scenen å synge Teddy Nelson eller. Mm. Liksom Teddy Nelson har jo vi sunget det siden vi var ja, vi begynte å drikke sånn i hvert fall. Men herre med Gud, kom ikke styr. Og lære seg alle disse tekstene helt skikkelig utenat. Ja. Og faktisk være den som står fremme og bærer dette her, liksom. Altså, det er... Jeg er mye mer layback i kveld, for i kveld skal jeg ikke synge så mye en tone. Okay. Ja. Nei, men du fikk, får noe litt energi også, gjorde du det da? Var ikke det kjekt også da? Jo, det er jo veldig kjekt, det er jo det. Men det er... Nei, dette der, men det ligger ikke for meg, tror jeg, å huske så mye utenat. Nei, men det er ikke sikkert at du har rett i, for det trodde jeg også. Jeg gjorde noe... Så heter Oppdrag Motro. Og det var faktisk 1 time og 20 minutter med bare meg som snakket. Og selv, jeg hadde jo skrevet det, det hjelper jo alltid at du har skrevet det selv, men det er, altså jeg husker bedre nå enn før. Altså, ja, jeg er blitt mer trent i å huske. Ja. Og det er noen sånne gode teknikker i det. Og det er ikke uten grunn at skuespillere har 5 veker å øve ting innpå. For det, det er der det tek på en måte for å huske det lenge. Ja. Jeg kan også øve inn ting som jeg skal huske, for eksempel til det språksjøver, hvis det er en sånn monolog, da må jeg liksom lære det på en dag og bare huske det. Men da husker jeg ikke det neste dag igjen. Ja. Men når du har øvd inn noe over 5 veker, da kan du spille det, og så tar du det fremad året etter, så tar det en dag, og så sitter det der igjen. Ja. Det er helt løye, men du trenger den tiden for at det skal hukses mer eller mindre permanent. Når du er 4-5, da lærer du, kan du lære 3-4 språk samtidig omtrent. Ja. Da det er jo hjernen laget. Ja, men hjernen er jo helt fantastisk. Ja. At den, altså, den harddisken vi har, da er jo utrolig god plass i. Mye mer enn vi tror, og dette her med å lære seg uten at det er jo en teknikk selvfølgelig, men for min del også, spiller fel og alle slottene som man har oppe i haug, alle låtene egentlig. Det er jo helt utrolig. På, mange totalt unødvendige tekster en går rundt og husker på. Men det er der en plass, og det er jo at en har trent opp også en evne til å lære på øyre. Da. Så det en har lært på øyre, og det en har liksom lært seg utenatt, det hukser en jo. Jeg tipper jo at alle som sitter her kan sitte i kirka og gjøre trusforkjenninger utenatt en dag i dag, eller salmetekster og sånt, at folk kan sånne ting fordi en lærte seg utenatt. Jeg vet ikke, Flore-gjengen fremst. Nei, jeg vet ikke. Kanskje var feil. Det var feil gjeng å spørre. Nei, men altså, det du har lært utenatt, det sitter. Ja, og det har du lært. Det er jo... Og så må det ikke lettere hvis du lærer noe så du, eller noe som du lager selv, på en måte. Ja, det bør det være. Jeg så jo på før, men jeg stod og øvde, så tenkte jeg, det må ha vært mye lettere for Teddy Nelson, for han har jo liksom på lager det selv og brukt kreativitet. Jeg er en bonde fra Hamlagrø, her er jeg født og her skal jeg dø. Det er jo ganske... Det tenkte jeg også. Det tenkte jeg også, men der er... Det er ikke rim, vet du. Så... Ja, men så har du 2 vers og refreng, så er det 3 vers og refreng, så er det 4 vers og refreng. Ja, sant, Asbjørn? Dette var ikke bare. Ja, oi, her begynner det, vet du. Å, her kommer han. Nei, vi begynner. Sommeren er kommet, og grasen er grønt. Løvet av mann. Nei, det er ikke den. Nei. Teddy Nelson var jeg, altså det husker jeg som en sånn, han var i stjerne da jeg var liten, og så husker jeg, synes det var ekstra fint da, for jeg synes han lignet litt på pappaen min, for pappa også hadde da bart i den perioden, og så hadde han svart hår, og så litt sånn her lengde på det. Ja. Så det synes jeg var... Synes ja, men han var virkelig en av de store. Teddy Nelson, ja, herlighet. Han er nå fortsatt i dag en fantastisk utøver å høre på. Ja, for var ikke han litt av deg som drog i gang den norske countryen? Sånn. For du hører jo enda Gunsvinger, så Vassenge uten alle. Det er jo nevnet han altså, av og til. Det er jo... Teddy Nelson ble jo vel til og med anerkjent i countrymusikkens heimland. Altså, ja, han ble jo på en måte sett på som en stor vokalist og sånt, så det er jo virkelig... Det kunne funnet enklere å hoppe ut til. Det kunne du, men jeg synes det er absolutt verdt å ta fram igjen Teddy Nelson. Altså. Ja, ja. Ja, det er det. Ja, virkelig. Ja, kjempebra. Jeg tenkte jo at hvis vi øver inn dette her, så blir det jækla bra. Mm. Og så kan hende jeg ringe for countryen og spør, kan vi komme opp til det, liksom? Du, nå har du lagt... Men det der, så... Ja, nei, det tror jeg ikke. Jeg skal ta det med meg hjem til Breim. Ja. Ja. Vi skal jo ha... God knall, så er det jo alltid litt sånn... Jeg skal by på seg selv og høre gode skrøner, og hvis den er dum og seg ut og sånn, det er jo... Det elsker jo folk å høre. Og jeg synes det er helt... Nå har jo jeg prøvd litt sånn... Vi drev med noen litt sånn nettsider i Førde, og der jeg både var selger og fant på ting, og vi begynte også med foto. Det er jo ganske gøy med foto, altså når du først begynner å sette deg inn i det, og så hørte jeg plutselig på NRK, du fortalte
om du var en nyutdannet journalist med et Canon EOS. Jeg lo selv på, ja. Jeg har tenkt på deg mange, mange ganger. Ja. Kan ikke vi få lov å høre hva så... Hva? Ja, fukser du den? Ja da, ja da. Jeg fortrengte det i mange år, men så tok jeg det frem at han har brukt det, da, for det er det verdt på seg. Men jeg kunne jo blitt en legendarisk fotograf. Men det ble jeg ikke. Men dette var kvelden 19. april 1989. Og da må man tenke, det er ikke alle som husker dette, men da var Gro Harlem Brundtland altså på sin topp som statsminister. Det var serie om henne i Dagbladet VG. Dagen etter, 20. april. Det er jo hun og Hitler, de har jebostag på samme dag, 20. april. Og da sto jeg sånn, jeg var på journalisterskolen, jeg var 18 år eller 19 år, og hadde en bil og var ute på Bygdøy. Og så kommer kjørende fra de som jeg hadde besøkt, og så ligger det en person i vegen. Og sykkelen var det, så det var en syklist, og liksom nok så livløs, og så stod det en bil der også. Så hadde jeg kamera i baksetten, og så var jeg litt sånn en nyhetsdame på den tiden, og så satte bilen av, og så sprang ut fra bilen, og så kom bort, der ligger den der syklisten, og så har jeg det der helautomatiske EO Canon kjempekamera, og tar opp kamera, og så kommer det en svart bil, utstiger landets statsminister, Gro Harlem Brundtland, som også er utdannet lege, og så bøyer hun seg ned til syklisten, tek henne munn til munn, og jeg står med kamera, løfter opp, dette dagen før hun blir 50 år, og så løfter jeg ned en kamera. Jeg tar ikke det bildet. Og hva som gikk gjennom hovedet mitt, og da vet jeg ikke. Jeg tenkte, jeg kan ikke ta bildet, eller han ser jo død ut, eller det er Gro Harlem Brundtland. Kom tilbake neste dag, kom på journalisterskolen, kom en ganske tidlig, og så en jeg sa det til, Jan Gunnar Furuli, som ble sånn slugger i Aftenposten senere. Så jeg hadde et motiv i går. For jeg tok et bilde, men det var etter at hun hadde satt seg inn i bilen. Så jeg har et bilde av at Gro Harlem Brundtland sitter inne i den statsministerbilen. Og inn i mørkerommet, han sa, Linda, han kommer fra Alta, og sa, Linda, du kan bare ikke ha tatt det bildet. Nei. Og så sprang han inn i mørkerommet, og framkalte hele rullen. Nei, det eneste var det da, to bildene med henne sittende bak. Og så sa han, du, jeg tror, han var helt sjokkert. Linda, du kunne finansiert hele utdanningen din. Du kunne jo stått med VG her og Dagbladet her, for da var det skikkelig store aviser. De betalte hva som helst for et sånt bilde. Tenk deg fremsiden da. Hun var jo landsmoder, ble jo fremsiden uansett neste dag, men hatt da bildet der hun tar munn til munn med sin undersått på sin 50-årsdag. Tenk å ha hatt et kamera. Nei. Og da fant jeg, når han tok det så alvorlig, så tenkte jeg, dette er bare latex som aldri har skjedd. Så tenker jeg ikke på det. Og i 20 år, jeg sa det ikke til noen. Så, men etter 20 år så kom det, pipplet det ut. Så det kom frem på en eller annen måte. Så hun, Anne Lindmo, hadde et sånt program i radioen, og da hadde jeg en Gro-serie, så var det noen som hadde sladret. Så fant jeg de to bildene på loftet til Motro. Der, så jeg visste at det har jo skjedd. Det var jo sånn. Ja. Veldig bra. Det fortjener en applaus, det her. Ja. Ja, nei, jeg har faktisk tenkt på deg veldig mange ganger i denne. Det kunne vært hver eneste samfunnsfagbok, hver eneste historiebok. Hvor er dere to blei? Ja. Nok nå. Er du ferdig å betale utdannelsen nå? Ja. Ja. Jeg jobbet så intenst at jeg betalte ned min utdanning på 2 år. Såpass? Yes. Hvordan? Nei, jeg hadde kort utdanning og jobbet masse etterpå. Ja. Og bare om å få betale sånne renter. Første gang jeg oppdaget dette med lån. Jeg visste ikke hva lån var, så skjønte jeg dette med rente. Ja, men i helsiken. Det betyr at jeg betaler inn mye mer enn jeg lånte. Og det var et sånt sjokk for meg. At jeg bare har lånekasse om å få betale sånne høye beløp. Så jeg betalte alt jeg tjente, betalte jeg inn på det der. Ja. Men nå er jeg i helt annet forhold til lån. Ja. Nå betaler jeg bare rente. Nei, nå må vi gå videre. Ja. Nei, men dere er jo litt i lag. Dere er jo litt veninde. Ja, det er vi. Ja. Vi har mye moro. Vi har til og med en egen sånn, trio. Ja, trio moro. Trio moro, som er bare for å ha det moro. Ja, for det kan ikke bare være gøy.
Nei, det er jo virkelig alle livets fasetter som går gjennom den sila, og det er jo utrolig godt å ha noen som er, man kan dele så mye med, så vi er vi to. Men kan jeg fortelle litt om noen sånn Berlin-tur og sånn, og mens vi prater, liker dere øl? Eller det, du liker det. Kan vi få et kamera på han far nå, for han vet ikke det, han sitter, min far, min foreldre faktisk. Oi, jeg synes jeg så noe som ligner på, ligner på det kan en, han blir litt lang i maska nå, men denne ølflasken har stått på kjølen hans nå i hvor lenge er det? 2,5 år? Det er litt spennende. Men her er altså, her er vår stolthet innifra garen jeg kommer ifra. Fra Simatunet i Førde. Der har vi brygget siden vikingetida. Så denne her blir litt... Jeg tenkte... Jeg er veldig glad i å prøve sånne nye ting. Ja, og så er ikke, det er ikke lov å være medbrakt på... Men dette er jo kunst, vi er jo på scenen. Altså, det er jo... Ja, det er rekvisitt. Rekvisitt. Rekvisitt, ja. Spennende. Ikke det? Veldig spennende. Sånn bilder og hvor vi lager. Vi, det går en vek å lage det. Det er vi ute i skogen og hogger egne år og styrer. Og... Ja. Ja. Nei, men du nevnte Berlin, Janne. Vi er jo ofte litt sånn på tur, og vi reiser til Voss og Berlin. Det er vel mest det vi har gjort. Voss og Berlin. Men hvor er det også? Ja, og så har vi vært i Breim. Men hvor er Åsane også? Det er jo aksen Voss-Berlin. Sigrid hadde sightseeing i Åsane. Det var veldig bra. Ja, faktisk. Ja, det hadde vi. Nye hallen. Ja. Hvor lang tid brukte dere? På sightseeing i Åsane? Ja, ja. Nei, det, vi tok noen tid. Vi spilte squash og time i den nye hallen. Hadde du glemt det? Det var første gang vi sa, denne gangen skal ikke vi drikke så mye. Ja, for det var alltid cirka 2 timer. Jeg hadde liksom lagt opp et problem, for det er ikke til å komme forbi at når vi møter, så klarer vi faktisk å bruke veldig mange timer. Altså, timene fyker. Så plutselig er det blitt morgen. Ja, det er det. Det er jo et godt tegn, egentlig, da. Ja, ja. Imellom der så har vi jo kanskje gjerne tatt en tur på vangen og... Ja, da. Spilt litt fløyt og underholdt. De skal jo bare på drosje. Press oss inn på drosjene. De ligger, vil jo egentlig sove. Ja. Dere spiller ganske hardt nok spiller, for Leif Arne Åsen også sa jo det at han var med deg på musikkreier, så han kom han til seg selv barføtt på en togstasjon nede på Osta, eller hva det var. Det vil ikke jeg ta han sammen med at han var... nei, men det... Jeg er litt spent, for etter dine har... Øl er jo egentlig ikke noe lagringsprodukt. Er det meg? Så knitter han? Nei. Ja, vi skal bare... Ja, det er skjegget. Det er skjegget. Da må du ta det. Må finne. Ok, vi prøver. Vi prøver. Men det, det lukter masse. Gud, hva er det lukter da? Eine. Ja, og... Gud. Ja. Jeg fikk litt heimebrygd. Dette kjente å virke. Men det er veldig godt, jeg skjønner det. Ja. Skjønner det, men det er litt sånn søtt. Han har, jeg ser han har fått gromstet altså, seg opp. Ja. Det gikk litt fort fra Førde til Bergen, eller, kanskje. Men jeg må fortelle deg, jeg gikk jo på Spillemannsskolen, som det hette i den tid, på Voss. Nei, du må gjøre noe med det. Hvor skal vi stjele det, da? Nei, du må ta det. Der kommer hun. Yvonne. Yvonne. En stor applaus til Yvonne! Oi, du vil bytte hele, tykker jeg. Da kan jeg fortelle om Ole Bull Akademi og eksamenen der. Det å gå på Spillemannsskolen var jo ikke bare, handlet jo ikke bare om å spille, men det handler jo også om å bli spillemann. Så det husker jeg at på eksamenskonsert, liksom eksamenen vår der på Voss, så fikk vi aperitif, sånn halvliter glas med sånn vossa øl. Og vi bare, i alle dager, skal vi drikke alt dette her før festmiddagen. Ja. Det mente Leif Rygg og gjengen på spillemannslivet, så jeg har gått en god skole da, i forhold til å... Ja. Men det er en tenk på, for at en del klarer jo å spille etter de har drukket. Det er en egen øving. Ja, du må gjøre begge deler samtidig. Du må øve på det. Mm. Så det jeg snakket også, jeg spurte å anlegge børsom en gang. Ikke det to, men jeg bare tenkte, det er så utrolig med dikken som kan være på fest, for jeg spiller jo litt blokkfløyte, og så har jeg øvd litt på to rader. Og ingenting går hvis den er drukket. I hvert fall gjorde ikke det før. Absolutt ikke. Men så spurte hun, hva er nøkkelen? Og hun sa øving. Så nå, hvis jeg er hjemme nå, og vi drikker vin på fredagen, hvis jeg har drukket 2 glass vin, så går jeg inn og tar en reinlender. Og det, ja, og derfor har jeg lov til det. Kan jeg ta en reinlender nå? Jeg må utnytte promillen. For det er veldig, det er veldig riktig tenkt. Og jeg er faktisk kommet meg. Det vil jeg påstå. Nå går det mye bedre. Du drikker på øving, ja.
Ja, jeg drikker mest for å kunne øve. Ja. Så jeg skriver det av, kan du si. Jeg har ikke tenkt på det. Nei, jeg har ikke gjort det. Nei, det, gjort. Nei, det er jo en spillmannskultur. Du må jo kunne det. Ja. Nå var det mye... Ja, nei, det var det mye tull. Nei, men det er en viktig ting å gjøre begge deler fint, da. Sånn at en skal ikke kjimse av at dette her også er kultur og historie, sånn at en skal ta vare på den delen også. Det var en førdegjeng som reiste til Voss på Smalahovefestival med limousin og et varmt sauhaue fram på panseret. Det var en god gjeng, så sier jeg. Det var... Men der er i Grendahuset der da. Der er en årlig auksjon. Der er auksjoneret vekk en 5 liter med kornøl. Og dette er jo litt stas for disse her oppe at de... Dette kan jo gå liksom fra 200, sant? Hører mer. Ja, 250, 300. Og der sitter han enda for før. 5000. Ja, det var rett. Det hadde jo gledet seg litt ut da. Hvem likte Hvem gikk opp i? Det var ikke mye. Det var den ødelagt. Jeg tror jeg er for stor i hovedet. Det er sprettet av hele tiden, men det får bare gå opp etter. Ja, det er... Sånn. Ja. Det var bra. Jeg kan jo nett hjelpe deg med det. Ja, det er litt... Men du har liksom... Vent litt, det er noe. Jækla, det er sånn som jeg skal ha. Jeg er liten i hovedet. Jeg jobber jo av og til med han, Sjur Hjeltnes, og han har Norges største hoved. Ja, men jeg tror vi, jeg kan... Og vi har funnet ut at... Der kom han. Der kom, jeg tror han kommer, Ivan. Litt bedre, sant? Ja. Og vi har funnet ut at vi er den duoen i Norge med størst forskjell i hovedomkrets. For jeg har så lite, han har så stort. Ja. Så når det kommer sånne boiler, så er det totalt krasj. Ja. Han får aldri stor nok, og jeg får aldri liten nok. Mener, var ikke det en god historie? Det kan jobbes videre på. Bøylindustrien har han jobbet, ja. Det må bli mer individuelt. Ta hensyn til oss med lite hoved. Ja. Homofile med små hoved. Det er altså så underkjent minoritet. Faen, altså. Er du ikke med der du i NRK nå? Det er jo mange kjendiser som står frem, eller ikke står frem, men forteller historier om dette å være homofil og hvordan de kom ut. Og, faen, har ikke de spurt meg? Ikke. Jobber ikke i NRK? Er det på TV Norge, tror jeg. Er det TV Norge? Ja, nei, de får aldri min historie. Men det er synd, for den er god. Men god knall. Det er god knall. Ja, det er Nei, nå må vi gå videre. Åja. ja, jeg så en annen. Du var i Frankrike med, var det, med far din. Da var det liksom, det er lov å lyge litt. Jeg hadde med en annen gjest fra Værlandet, dette Per Vidar Nybø. Han fortalte det at når du skal fortelle historier, så er det rabene. Og det skal fortelles godt. Ja. Og om du lyger litt, så må det lyges godt i hvert fall. Og der også så jeg noterte med nett så vidt det at fatteren i Frankrike det var ikke så helt nøye om alt var helt sant. Nja, det var en sånn sommer i Peto og så diskuterte jeg litt med meg selv i programmet om hvor viktig sannheten var og hvor ikke, for det er veldig interessant da, for at, hva er det, det er en hukse. Er det bilder du har sett, eller er det faktiske du har hukset? Og hele den turen var jeg bare 4 år gammel, men den var en helt fantastisk tur, sant? Så jeg er helt sånn sprø, for at den begynte på fergekaien i Kvandal, og da vet jeg, for jeg har et bilde, et helt fantastisk bilde, der Motro, mine brødre og meg står, og det er Kjersti Mjør sitt yndlingsbilde, for hun er kjem fra Kvandal fergekai. Og vi skal til Frankrike. Det første vi må gjøre er å ta ferge og øve til utene. Så skal vi komme oss til Frankrike. Det var selv til en av fergade sånn kjettinger fremme. Ja, og vi spydde oss ned ved setestad. Det var 3 unger i bakset, og vi ble kvalme med en gang. Men det er jo ikke rart, har jeg tenkt etterpå. Motorfatteren satt jo og dampet og røykte i den Volvoen, sant? Og vi hadde jo bare ei dør. Så når vi skulle spy, sant, så var det jo om å få opp at fatteren fauket ut, eller motro, og så fikk frem seten, og så fikk vi smettet ut. Eller vi tok det i sånn blå potter. Og så når vi skulle hive ut dette som jeg hadde spydda, så var det en til bil som var på ferd nede ved Setesdal. Det var ikke så mange biler på den tiden. Og de kjørte forbi.
Og så kjørte vi forbi deg, for at de kjørte mye senere, og så spydde vi, og så møtte vi ut med det, og så kjørte de forbi, og så spydde, ja, så gikk det sånn, til slutt så helste vi hver gang de, sånn hukser det, men det kan ikke, hvis han, altså jeg kan ikke hukse det, for jeg var bare 4 år, og vi kjørte inn i en by som heter Rockefeller, og det er jo helt sprøtt, du kan ikke kalle opp en by til en ost. Og hele opplegget var at fatteren skulle ned og se til at en av de største tankbåtene i sin tid ble bygd, for han var til sjøs, sjømann, og dette redde hadde valgt ut han og en kaptein til å passe på at verftet i La Ciotat, som er en sånn by langs den franske riviera, gjorde dette. Og det, for meg er det en helt sånn vanvittig ferie der vi var nå på bading og sånn, men fatteren fortalte noen historier fra dette, men jeg aner ikke om noe stemmer. Men det egentlig var litt skøy å fortelle hele den turen likevel. Men det er jo litt, altså det at en god historie er sann eller ikke, jeg husker jeg var en gang på et utrolig opplevde Thoralf Maurstad på en sånn fantastisk performance, altså en opptreden han hadde i ned i, vet ikke om du vet, men ut mot målet så er det, når du kommer ut til brygget, så er det noen sånn her mine, altså gruve, som nå er blitt sånn datalagring. Men når jeg skulle begynne å åpne den, ned under der, så ante ikke at det fanns det en hel sånn verden, men det er store haller i Bergen, ned under sjøen der da, og jeg skulle åpne dette der, og han har jo selvfølgelig mye tilknytning til brygja og Maurstad og datalagringshaller er riktig. Det heter noe sånn mining et eller annet, ja, i alle fall. Det skulle vi ha veta, men dette kom litt spontant nå. Men i alle fall, da var Thoralf Maurstad nede der i Lamos, og vi skulle spille, og de hadde laget og pyntet disse her fjellhallene, og jeg har jo litt sånn her klaustrofobi under hav og sånt, men det var jo som å være inne i en tunnel da. Og det var lyst opp og fint, og vi hadde masse klang, og det var spennende lys, og vi spilte noen greier, og så står Thoralf Maurstad der, og så begynner han, altså hans oppgave var vel å ta bokritter da, fra Per Gynt, og Per, du lyver, nei, jeg lyver ei, ikke sant? Og så begynte han med en sånn fantastisk introduksjon til den, med å si, har jeg hoppet i kollen? Jeg tror jeg hoppet i kollen. Ja, jeg husker det vel. Jeg var en 15-16 år. Jeg satte ut for, og jeg kjenner vinden i ansiktet, og jeg kjenner nedslag, og jeg fortalte mange ganger til kompisene mine, og jeg sa, har jeg hoppet i kollen? Ja, du har hoppet i kollen. Du har fortalt det mange ganger, at du har hoppet i kollen. Du var 15-16 år. Og så holdt han på sånn. Utrolig. Og så ble det sånn, men jeg er jo snart 90 år. Altså, jeg husker. Ikke, men jeg husker det likevel, men jeg er ikke sikker. Liksom. Ja, det er så bra. Har jeg hoppet i kollen? Og det er et eller annet med det, sant? At når du har fortalt noe, mange nok ganger, og levende fortalt, og ja, plusset på litt, og levt deg inn i det, så... Og da er jo liksom spørsmålet, er det da løgn? Liksom, altså, da blir det jo liksom, Per, du lyver. Nei, jeg lyver ei, for jeg har opplevd det. Ja, liksom. Altså, det er et eller annet med den. Og det er utrolig interessant, og jeg driver med sånn fakta for det meste, men egentlig så føler jeg jo også at fiksjon overgår fakta. Mm. Og at fiksjon kan forløse mer i deg, og kan få deg til å innsjø ting, og gi deg større erkjenninger. Og dette hadde jeg tenkt en del på, selv om jeg klarer jo ikke å drive med fiksjon, men antagelig så lyger jeg litt med det jeg har opplevd. Da. Men så kommer jeg over et sånt sitat av Picasso, er tilkjent dette sitatet. Da. Men det er utrolig bra sitat, for at, da heter det at kunsten er en løgn som får oss til å se sanninger. Skjønner? Det er interessant. For du kan, selv om du ser en fakta om... Ja, hva gjorde Schindlers liste da? En film, fiksjon, det var masse fiksjon der. Det var, okay, det var en sann historie i botten. Eller Livet er herlig og sånne ting. Så handler det om veldig, veldig triste ting, konsentrasjoner. Så du nesten ikke kan ta inn over deg. Men det blir enda større i fiksjon, kan bli. For fortellingen er så sterk, for den går helt ned på ja, en enkelt persons, en families skjebne. Og det er et eller annet der med sånn fiksjon som er så sterkt. Men vi som ikke driver med fiksjon, jeg tror vi har det i oss litt med denne faktaen også, at du må gjøre noe med de faktaene som gjør at det blir universelt. Og da er det noen ting der som alle vil kjenne at, selv om du snakker om deg selv, selv om det er fakta. Mm. Så ja, det var kanskje litt forvirrende sagt. Nei, men det er litt enklere sagt. Hvis du har vært på fest, sant, så husker ikke du helt, men du prøver å sette ihop et bilde og hva som egentlig skjedde. Ja, det. Eller du prøver å la være. Ja.
Ja, men så er det jo ofte sånn når en gjenforteller noe, sant? Altså, da sitter en i familieselskap, og de som er gode å fortelle. Ja, ja, ja. Du har jo hørt kanskje historien i tusen ganger, men du hører den gjerne igjen, for den er så godt fortalt eller malet på, eller altså. Ja, ja. Og den utvikler seg kanskje. Ja, og det er jo opplevelser for 10 år. Altså, gutter eller venner, altså, ikke du ser igjen på mange år, og så treffes den igjen. Og så skal en annen sitte og fortelle noe vi alle opplevde. Dette er ikke det riktige, for jeg har jo helt annen oppfatning av hva som egentlig skjedde. Ja. Så, men dette er jo liksom, for hver gang du sier det, så kanskje du legger til en liten detalj og tar vekk noe lite, og til slutt så forandrer det seg. Det er jo sant, ja. Men så lenge det går til det bedre, så er det rabene. Ja, ja. Rabene. Rabene. Nei, hæ? Skal vi ha litt musikk? Ja, ja, ja. Du slipper jo å høre på lastebilprat nå, da. Det er, men det er klart, du har ikke kjørt hele veien for ikke å spille. Nå tar vi en gruv. Ja. Gruv, det er... Er det en egen? Ja, det er en musikalsk gruv. Ja. Det er en annen gruv i dag. Ja, en gruv i dag. Dette kan vi alle være på slutt av kvelden, så jasser vi her med blåfløyter. Ja, ja, ja. Musikalsk talent. Ja, det er absolutt. Jeg husker onkelen min fortalte, han har spilt mye i bandmann opp i den tiden. Første gang han reiste rundt og spilte, da, han lå såpass langt framfor at han satt og leste Donald-bladet mens det hine opptredde. Og så har jeg også sitt på narspill, der han har vært, du begynte å komme langt ut på natta, så han må liksom få litt hjelp bort til piano, liksom sånn, men da du får løfte labbene oppå, ja, så er det Great Balls of Fire. Det er bare to telt. Perfekt. Det er, ja. Men vi skal jo spille litt her også. Du snakket jo litt om sangen din Vise til far. Mm. Vil du si litt om det? Du var jo redd han ble for trist, men det blir det jo ikke. Det er jo, ja, nei, det var noe snakk om... altså, jeg har jo liksom innsett at jeg er litt sånn i livskris om dagen, da, for at jeg... nå ser jeg litt bare reiser til Berlin. Vi må til Berlin snart. Neida, men det er klart at etter hvert som blir eldre så innser en jo plutselig også at en skal være, en er noe faktisk, det er ikke bare at en skal bli, men en er faktisk de voksne. Det er vi som er de voksne i rommet. Det er en ganske skremmende tanke, for en, inni seg så kjenner en seg jo fortsatt som 12 år og 8 år og i det hele tatt, sant? Så det er jo en slags erkjennelse av at ting snur og at en skal ta ansvar og sånt. Og det er egentlig det som var utgangspunkt for sangen som jeg skrev til far min en gang for lenge siden. Og jeg husker også veldig godt jeg skulle... Han lever jo for øvrig i veldig beste velgående og driver på... For dette er ikke trist, altså. Nei, det var ikke noe trist sang. Det var egentlig ikke det hele tatt. Altså, den var en slags sånn tidlig livserkjennelse, og nå er han blitt enda sterkere, egentlig. Men jeg glemmer jo ikke når jeg kom og skulle... Dette var jo en plate som var spilt inn i 2010. Og dette var en av de sangene som jeg tenkte at nei, denne kan ikke være med, for den er vel litt for personlig, og kanskje den blir litt for privat, liksom. Altså, så den var nesten sånn at den ikke skulle være med på plata. For jeg var liksom redd for den da. Men så gikk vi, nei, ok, vi skulle ta den med. Og så kvidde meg veldig til vi skulle slippe denne plata da, fordi at jeg måtte jo spille den til pappa før plata kom, sånn at han hadde i hvert fall hørt den av sangen som var til han da. Så det var et veldig spesiell stund når vi satt i stovet hjemme. Og... Kom det noen tårer? Ja, det gjorde det da, for liksom bare, det var veldig sånn her, vi må bare høre på noe, ikke særlig, bare høre litt her nå, liksom. Og så satt vi der og hører på det der, og så...
Men det skal vi få lov å høre. Ja, jeg tenkte det at jeg hadde lyst til å ta litt. Da Asbjørn med. Ja. Så helt unyttig ikke han. Du har ikke kjørt for evig. Nei. Han vel... Ja, ja. Nei, men du skal ta den nå da? Ja, det kan ikke være det når vi prater om han. Det kan vi, vet du. Nei, og så hadde jeg jo lyst til å nevne denne her, hva skal jeg si, vestlandske mannen på mange måter da, som er, altså det her med at en, jeg er ikke vokst opp med en pappa som i motsetning til vår tidsfedre kanskje sier at å, jeg elsker deg og du er så glad i deg og, altså, han har ikke hørt sånne ord liksom, men som jeg sier, det er mye god kjærlek i en sekk med ved for eksempel, altså det er en sånn praktisk kjærlek eller sånn konkret hjelp. Og jeg husker når jeg skulle flytte inn her til Bergen og bli frilanser, så husker jeg drømte om å ha en slags sånn brodert duk på veggen der det stod går det ille, ring pappa. Jeg skulle være frilanser, eller mye fri og mye lens, som far min da kalte det. Jeg har en venninne fra Naustdal, og der også, det blir ikke sagt for mye av sånne ord. Og der faren ble skikkelig, han fikk noen allergireaksjon, noen skalldyr og noen greier. Og dette endte jo med ringing til ambulanse, og han lå jo og heivet i luft. Og hun sitter kona for siden av, og tårene renner, og han ligger. Og så går det bra, så tar han tak i henne, og sier, du skal vite da, du har ikke vært helt jævlig. Ja. Og hun blir inn og, det fineste han har sagt, ja, det er helt jævlig. Ja, dette er for flore. Ja. Ja, dette da, jeg må ta en historie før du synger. Ja. Med sånne skryter i min familie, så jeg har jo faktisk, altså, mor sier mye om Slettemark fra Naustdal. Ja. Men det er nå så, i hele den familien så er det veldig lite skryting og slikt. Og så var det, og dette forteller jeg på denne forestillingen også, om en sånn en skrytehistorie. Men i alle fall, så var det på, jeg hadde, moster var en tante til mor min, som jeg kaller motro da. Og hun moster, hun bodde på Enkjeheimen på slutten av livet. Og så skulle jeg og motro og meg skulle på besøk til moster. Og dette var på midten av 80-tallet, og da var jeg jo veldig følsom i min mest følsomme pubertet. Og så kom jeg inn til moster, men lenge siden jeg hadde vært der, så begynte hun å se på meg da, sånn voldsomt lenge, opp og ned, og liksom, så. Og så gikk det opp for meg at hun var veldig på jakt etter noe fint hun kunne finne på å si om meg. Så hun prøvde liksom, så, og det var det. Så til slutt så kommer hun da, ja, Linda, du har noe fine tenne. Altså, det verste, men og dette er helt sant at jeg forteller det. Så hukser jeg at jeg ringte, eller snakket med motro om dette. Hukser du den gangen vi var inn til moster, vet du? Og så skulle hun prøve å finne noe fint å si, og så sa hun dette om tennene. Og så sier motro, hæ? Sa hun det? Det stemmer jo ikke engang. Du hadde ikke noe fine tennene. Ja. Nei, nå skal du få synge. Ja. Ja, nei, men det tar vi... Da trenger ikke du fele heller, da. Du trenger ikke fele, vet du. Oi! Det er som man... Ja, nei, jeg skal ta det. Ja. Jeg har en klassekompis som på skøy en gang sa, faen, Sigrid, hver gang vi skal ha det løs, så kommer du dragende med noen jævla fele av dem. Jeg skulle spare noe for deg i dag. Ja, da. Nei, men en liten hylles til far da, blir det rett og slett. Du er bonde med åker og jord, og din omsorg er ofte utan ord. Du har hand som kan ro en båt, og i harmen din er det trygt og godt. Du går rundt i traktorsko, i skogen finner du stille ro. Du har lært meg å stable ved, for gutter og jenter bøkker er. Men hva vil skje når våre liv vært snutt opp og ned? Og jeg skal være den sterkeste
Jeg vil sitte på rett fang og høre deg si det var en gang. Blir jeg noensinne klar? Blir jeg voksen nok til å klare meg uten far? Jeg redd for å vekse til. Jeg redd for å kjenne at det skjer. Og så du blir gammel og grå, og at han der du held med skjelver du på. Vi skal alle miste og dø. Vi skal klare oss selv på ei øre vei. Og vi skal følge slekters gang. Og i skogen suser en blå tonesong om hva som skjer når våre liv vært snudd opp og ned. Blir jeg noensinne klar? Blir jeg voksen nok til å klare meg uten den far? Jeg kan, altså, det, jeg kan ikke synge. Og det, liksom, det blir ingen med på at jeg kan ikke synge. Nei, jeg vet at du kan ikke det. Nei. Det er faktisk så deilig. Det er faktisk, ja, jeg kan si det. Men det er faktisk få jeg kan si det til. At det, som regel så vil en si, ja, det kan du liksom. Du vil jo liksom si. Men du er ganske tonedøv når det kjenner til sånn. Det ser ikke så utrolig kjekt ut å kunne sitte og bare... Ja, men du er jo veldig musikalsk. Hun er kjempemusikalsk. Og spiller og alt sånt. Og kjempe... Ja, og Herbert Crocker, hun blir ikke med på dette at jeg ikke kan synge. Så jeg må nynne litt der nede. Og da... La, la, la. Så gjør det så stille som jeg bare kan da. Så det er en plass jeg skal synge sånn... On the road again, going places that I've never been. Ja, men det var noe bra. Hæ? Dette var noe bra. Var det det? Ja, ja, det var noe. Kanskje jeg kom med det? Ja, det må du ha gjort. Nei, men jeg vet jo. Men jeg tror det henger så i, altså. For at jeg elsker musikk. Og blokkfløyte. Jeg elsker blokkfløyte når jeg var liten. Jeg begynte å spille blokkfløyte før jeg visste liksom, brødrene mine sine blokkfløyte. Da. Og jeg lærte meg noter, men jeg skjønte ikke det her med sånn kryss og B. Så det brydde jeg meg aldri om. Hva jeg spilte. Og så kom jeg på skolen, ja, og vi skulle ha det kor. Og da var jeg sikkert sånn... Jeg satt det der fremme da. Jentene satt jo ofte fremme og hadde sånne lyset stemmer og sånn. Og så var, sa de rett og slett en lærer og sa, du Linda, du må sette deg bak. For du forstyrrer... melodien. Og, så, ja, og det var kanskje da men jeg kjenner at jeg fikk litt sånn dårlig samvittighet. Jeg var så kategorisk at nei, det kan ikke. Jo, men jeg kan men jeg Kråkevik og sånt. Til og med hun herre min hatt, det var fantastiske operasanger. Solveig Kringlebotn. Nettopp, Solveig Kringlebotn. Hun absolutt insisterte, hun var gjest i vårt språksjav. Jeg har så sans for hun, altså. Og jeg tenkte, ja, hvis hun skal prøve, jeg skal gi gass på dette her, ved rondene. Nå ser jeg at det er slike fjell og daler. De kjenner den, sant? Ja da. Eller de kjenner i hvert fall teksten. Det er jo Åsmund Olavsson Vinje. Og jeg gikk hjem og øvde først med at det er på blokkfløyte, og så litt så har jeg sånne der, hva det heter, sånne piano som du bleser i.
harmonika. Og så fikk Halvor Folgerø, vi satt på øving, sa, Linda, du må bare, du hører ikke om du går opp eller ned, men det gjør du på blokkfløyte, så du må bare gå hjem og øve deg inn, og så må du se deg før det går opp og det går ned og sånn. Så jeg øvde, så, men det ble jo ikke, men det er første gang jeg virkelig øvd på å synge da. Det er helt ferdig, for at synging, det beundrer deg sånn, Sigrid, altså, for at det er ikke noe annet som gjør meg mer sånn hudløs og usikker, det er å synge. Så det er sikkert også jeg med på det. Så det gjør meg, jeg føler meg helt sånn utstilt og blottet hvis jeg skal prøve. Ja, det gjør den jo. Ja, det er mye, derfor... det er mye tøffere. Altså, hvis du har et instrument, og så, yeah. Og sånn, så har du liksom gjemt, og er det jo en, liksom en ekstra ting mellom deg. Men altså, når den har stemmer, så er den jo, har den jo... Da er han jo veldig hudløs, ja. Ja, det er altså så sant. Det men han var ikke trist, han var veldig, veldig fin. Ja. Jo, men takk, for dette, den var ikke meint å være trist, men jeg har jo fått erfart at det mange, at den betyr noe for noen, og det er jo det fineste en kan oppleve. Og, er dette en sånn som folk kan spille i grafer? Ja. Ja. Hvordan er det når folk sier sånn, jeg spilte sangen din i farmen sin grafer? Og sånn? Nei, det er jo nok det fineste, og ikke bare det, men jeg får jo... ganske så ofte sånn melding kanskje jeg er veldig nær kontakt med sorg til folk, for at de melder meg kanskje dagen etterpå det har skjedd for eksempel og kan spørre om jeg gjør den, eller de kan få tilbakemelding etterpå, sånn at de har brukt den eller at det er sånt og på et eller annet tidspunkt, ganske tidlig så tok jeg vel et sånt veldig sånn tidlig standpunkt til at jeg ikke kunne gjøre den selv. Nei. Fordi at da ville den bli vanskelig for meg å gjøre i andre sammenhenger. Så det, jeg har gjort to unntak. Ja. Men ellers så blir det vanskelig. Og jeg synes, altså, bare det, altså det å synge begravelser generelt er forferdelig krevende. Apropos dette med stemmen, at du er så nært. Så, en er så redd for å ødelegge, en er så redd for å bli påvirket, for det blir jeg. Men det skal egentlig være veldig humor, dette. Vi er på en veldig begravelse. Nei, det stod ingenting i kontrakten om det. Nei. Men, skal jeg se her, vi har jo... ja, men jeg kan fortelle... Jeg får høre. Nei, nå skulle du til. Nei, det var en kjøpte bare tok i glaset. Nei, jeg har jo tvinget deg til å sende meg en liste. Har du det? Ja, har du det? Ja. Har du glemt det? Nei. Du har låst kjæresten din inne på utedoen til fjells. Oi. Ja, men vi er ikke sammen nå for... Nei, skandale da. Jeg hadde glemt... vi var på en sånn turistforeningshytte... og så, dette er veldig lenge siden vi gikk ut på sånn her toalett samtidig og der var en sånn krok uten at døra sånn at ikke skulle blese at satt meg på hver vår bås så gikk jeg bare ut og så tok jeg kroken før døra og så gikk jeg inn til denne hovedhytten og begynte å lage frukost og sånn og det var noen andre folk der også og så tenkte jeg, hvor blir hun av dem? Ja, så det gikk en halvtime i alle fall. Hun hadde stått altså ute på den iskalde utedoen til fjells med vind og sånn, banka. Jeg hadde glemt at vi gikk på samme huset. Jeg også har en do-historie. Ja, få høre. Den som jeg... Nå hørte, bare si at hun var jævlig forbannet. Ja, det vil jeg håpe. Dere er ikke låg i dag, for så er det sånn. Nei, altså, vi har jo nevnt Berlin da, altså en ting er at første gang jeg var i Berlin, det var jo faktisk ikke så lenge siden, jeg har jo ikke vært av de som har reist ofte til Berlin, men jeg har vært i land med Linda og Trude. Og så var jeg med Carl Seglen på noen sånne her musikalsk turné-greier. Ja, herregud, den må du fortelle! Ja, den er god! Kan jeg fortelle? De vil ikke tro det som kommer. Da må ikke du selge bjørnene, skinne for bjørnene. Den er så god at det tar jeg sjanse på. Jo, så var vi på en sånn Café Einstein, for øvrig også en... kafé som er i nærheten av der som Linda har og Elena har leilighet, sånn at der kjente meg litt igjen da. Veldig flott, sånn her gammelt erverdig tysk frühstückhaus eller noe sånt. Vi kom inn der, vi skulle etter middag, og så var det litt sånn her ja, det var mye fine folk der for så vidt, og vi satt oss ned og åt og sånt, og jeg har ikke lagt merke til noe spesielt, men plutselig så, følg med nå, kom plutselig så ser jeg at Angela Merkel kommer inn døra. Og jeg mener, dette her er et sånt rom, det er ikke så mye større enn det rommet vi sitter i nå, så det var en sånn intim, liten, sånn stovaktig restaurant. Høgt under taket, fint. Angela Merkel kommer inn døra. Og jeg blir helt sånn, faktisk,
litt sånn satt ut av min egen sånn starstruck reaksjon på Angela Merkel. Jaha. Ja, men faen, hun er tøff. Ja, da kommer hun inn, og da skjønte vi at det var jo masse sånne sikkerhetsgreier, og kanskje vi egentlig hadde blitt sikkerhetsklarert allerede før vi kom dit, gudene vet det. I hvert fall sitter jo vi bandet med Carl Sagan, vi sitter på et sånt langbord, og det er noe speil, og jeg ser at Angela Merkel setter seg bak med venninne. Vi ser hva hun får, hva hun bestiller, og liksom hun følger med, og hun tar vin, ja, og hun tar både kvitvin og rødvin. Hun er ute, liksom, sant? Og så vi misser jo litt for fokus på vår egen middag. Vi sitter og følger med på det der, hva hun holder på med, og gjør noe speil, og folk var litt sånn her med en gang og ville komme og ta bilder, vet du, men da spratt det plutselig opp sånne sivile politi som egentlig også satt som gjester. Ja, sant? Ja, ja, så bare kastet seg opp og bare, nei, det får ikke du liksom. Ok, vi sitter, kanskje det bare vi som er her som er vanlige. Så hadde jeg vært der før, så jeg visste jo at doen på denne restauranten, den er nede. Så ser jeg at Angela Merkel reiser seg, og jeg skjønner at hun skal på do. Og jeg vet at da må gå ned, og der er det sånne båser, og det er veldig sånn, liksom gammeldags. Jeg sa til guttene, faen, jeg går. Jeg går ned. Som, og jeg ble ikke stoppet. Neida, så jeg var sikker det, og kanskje jeg var klarert. I alle fall, ned trappa, det står en vakt der, og jeg går inn på det her doet, sånne avlykket. Og da er det bare meg og Angela Merkel der inne. Og jeg kommer inn og hører at Angela Merkel sitter og tisser. Og jeg tenker, gud, nå må jeg ikke skonte meg og tisse. For kanskje du at jeg kan stå at med den vasken og liksom vaske hendene mine med Angela Merkel. Så jeg pisser så fort som jeg kan. Og hører at hun suser ned og vasker seg. Og jeg klarer ikke å tørke meg. Nei, faen. Jeg smatt og... Så jeg fikk ikke stå og snakke med henne og smile med henne, men jeg kan vel si såpass at jeg har tisset i land med Angela Merkel, og jeg synes jo det er... Men eneste som er dumt, er at Angela Merkel pisser fortere enn deg. Jeg ble nervøs, jeg ble grepet av stunden. Jeg skulle jo latt være å pisse. Ja. Gått inn og stått der litt. Kunne du pisse etterpå? Ja, kunne jeg jo vel. Nei, men det var note to self da. Men jeg har noen sånne veldig dårlige sånne mobilbilder som vi sendte tatt inn i speil sjokken ser bak ja. Hvis du ser godt på speilet der, så ja. Og du gjør jeg ble litt svett her nå jeg så ja. På nå er ikke noe sånn veldig nei, 50 meter men det var 40 minutter nå har ja. Vi passert 50 og ikke begynt med blokkfløyting så vi kan nei, ja, nettopp. Men vi skal jo ha god historie. Ja. Du har vært i bikini i rundkjøringen. Ja, det har jeg vært. Ja, for her. Ja. Så, oh, ja, skal fortelle noe? Ja, ja, for her. Nei, det er ikke noe stor sak, men da jeg drev med den serien som heter Norsk attraksjon, så hadde vi en liten sånn gimmick da, meg og fotografen, at nakne dame sel. Uansett, på en måte. Men jeg kunne ikke være helt naken, så jeg hadde en turkis bikini. Og den drev jeg med litt sånn, både i Altaelve og noen plasser. Og så skulle vi lage om Norges minste rundkjøring, som befinner seg litt noen kilometer utenfor Horten sentrum. Og for å gjøre litt sånn oppstyr omkring denne rundkjøringen, så kom jeg på at jeg kan stå i bikini i den rundkjøringen. Og på TV er det helt ok, for det teker liksom 3 sekunder et lite bilde med bikini og sånn. Men du skal lage det. Da først må du ta på deg den bikinien, og, mens det er masse biler og sånt. Og så skal jeg stå igjen, og så kommer liksom... Det er forferdelig pinlig, sant? For du skal liksom... Og så masse biler... Men det er jo de er vant til russen, for at russen, ja. Når russen står, så kan du fløyte, og da tar jeg av bikini. Ja, og ja, ja, det gjorde ikke jeg, faktisk. Men de fløyte, ja. Men det har vært et fint bilde. Ja. Driver du med sånn bikini-underlag musikalsk? Ja, det er veldig flott. For den bikinien har jeg brukt masse den, altså. På de mest ulike plassene. Og når du har veldig, veldig hvit kropp, sånn som i Slettemark-slekta, egentlig, her, så blir det liksom turkis bikini og veldig hvit kropp, og så litt sånn henslengt pornopositur i Norges minste rundkjøring. Så ble det et veldig fint bilde, men det var så ubehagelig å gjøre det i en time. Ja. Ja. Nei, skal vi få høre litt blokkfløyte? Jeg vet ikke, for nå hvor mange prosent var det? Han virker det. Jeg må være litt sånn forsiktig. Jeg har kjent det. Jeg husker, mens du finner opp den da, så finner vi jo et par til oss da, for at Sigmund Bernhoft Osa, vet dere, han var jo en stor legende i folkmusikken og på scenen og på mange hold.
Og så ble det, var det en sånn vandrehistorie om han da, som jeg håper det er greit at jeg kan fortelle. Men altså, han ble, han var også glad i dette her, for å si det sånn. Og så var han en gang på en eller annen bygd, og så hadde han sovnet ned i en grøftekant. Og det var blitt tidlig morgen, og det kom en kar med traktor stigende, og så på denne mannen som lå ned i grøfta, og lurte på om han hadde skadet seg, eller hvordan dette var, så han gikk nå ut av traktoren og bøyde seg ned og rustet henne litt i han og lurte på om han trengte hjelp. Og da ristet han litt på seg og sa, nei, vi driver og spiller inn en film som heter Fyllikar, og jeg spiller hovedrollen. Ja. Men nå bestefar min hadde masse kamerater som var skikkelig glad i dette her. Og husker han ene, han sto utenfor eldhuset det som vi laget. Og det, når de driver med den prosessen der, alt dette der, da er det ofte litt travelt trafikk i tunet, liksom. Ja, ja. Og han står med syltetøy i glaset, liksom. Og så tar han en god slurk, altså. Omtrent med tår i øynene, så. Det er helt ufattelig at mennesker klarer å lage noe så godt. Og en annen sa der, han skulle hjem, men han ble tilbytt, og farfaren var jo alle sånn, ja, skal du ha litt? Og sa, nei, jeg kjører. Ja, ja, men skal ikke du, altså litt, i hvert fall for gamle, før tiden. Og så han ene har satt og trippet, han skulle kjøre, og så tok han et helt sånt Norgesglas, og så. Dunk, og så fort. Jeg må kjøre før det begynner å virke. Hva vi skal få lov å høre nå? Nei, det var der da. Det var der. Men nå er jeg så usikker, for nå altså, skal det være jeg skulle være så høflig. Nei, på ingen måte. Jeg skulle være så høflig. Jeg var ja, ned på du hele greia. Jeg får jo flere gjester, så jeg er litt forsiktig. Men når jeg gikk i 5. klasse på barneskolen, så skulle det være elevkveld der foreldre skulle komme. Og da skulle jeg få lov å spille en melodi. Og da øvde jeg altså så kolossalt på den melodien. Og ikke visste jeg at hun som nå er naboen, hun var naboen min, hun er jo litt eldre enn meg, og Britt. Altså det, 30 år senere, så gikk hun nynna på den melodien. Ikke for det at hun syntes det var så kjekt, men hun hadde fått den så inn i hovedet, og hun bodde i nabohuset. Så. Jeg visste jo ikke det da. Så, men vi kan prøve på den her da. Skal du ha en intro? Skal jeg ha en intro? Ja, sånn litt sånn, skal jeg fra bare sånn litt sånn tralala, eller? Jeg må bare nettstemme. Den er stem. Ok, dette kan gå hvor som helst. Jeg trenger jækla god aura fra publikum. Parti. Ja. Å, faen, jeg har glemt det, vet du. Ja. Ja, det er et helt utrolig instrument. Veldig bra. Ja, men det er jo så, Linda er jo
veldig, veldig god på blokkfløyte. Hun, hun liksom tuller det litt vekk, men hun veldig god. Så det dette jo tussefløyte til og med. Ja, dette Jeg setter forsker. Altså, nei, nå tar vi vekk. Hallo, jeg ble jo bare litt alterert. Men nå etterpå, ja? Så får vi opp to rabagaster fra Hardanger. Nettopp. Da kan dere få lov å sitte her nede og kose dere, og da kan du legge vekk den. Da kan jeg legge den vekk. Jeg tar et hint. Nei, du kan faktisk få lov å ta henne fram. Neida. Det går helt fint. Nei, det er som de sier om Tora der, det er hva er toppen på høflighet? Det er å ha en Tora der og ikke bruke den. Ja. Men det var... Jeg synes du fikk dette bra til. Jeg har stor og koset meg. Tida gikk alt for fort. Det kunne gått mye verre. Ja. Så de sier i Naustdal? Ja. Ja. Det var ikke helt jævlig. Nei. Nei, men tusen takk. Ja, takk. Da tar vi en 15 minutter pause før det kommer to ramper i Hardanger. Og så kan Asbjørn spille oss ut i pausen. Med kamera til ønske. Takk.